Så det er enig med, ja. Esteban Bandro mot Lucina. Det var det vi hadde tenkt. Og det er vel det spillerne er mest komfortable med, så da kjører vi det. Begynner Final Destination. Ok, med en gang Shieldbreaker. Jeg er veldig interessert å se i denne setet hvordan Skibbo dealer med alle disse granatene. Sant? Lucina har ikke disse prosjektilene, har ingen måte å reflektere dem på. Men, som sagt, vi så det akkurat nå i start, du kan plukke dem opp selv. Som er en ganske god strategi da, mot Banjo. Nå får du noen nye komboer. Ja. Wow. Oi, ok, det er ikke 30 sekunder inn i matchen, og allerede har Skibbo. Åh, men der ble han litt banket av Raphaels. Ja, akkurat. Og en annen ting som er viktig, ja, ok, fin grab. Annen ting som er viktig er å liksom passe seg for disse sidebeene, sant, The Banjo. Åh, du ser det, er du klar over det? Ja. Oi, fordi, ja, de er skumle, de hitter hardt. Ja. Men som du ser også, det er de, du har ikke evig av de, du bruker de opp til slutt. Ja, det er en grunn til at de er begrepet. At de er kraftige. Nettopp. Åh, nei! Det var definitivt ikke med vilje. Prøvde å grabbe Legend. Ja. Kom litt for høyt, og da tar bånden din alt det hele veien, helt til stokken. Det blir fint nå, neutral. Ja. Det er relativt jevnt, egentlig. Prosentledelsen er jo fortsatt en skipper. Det var fest for han. Skos ikke opp på banen, men kom tilbake likevel. Ja. Ja, de har god kontroll her på spacing og recovery. Og ja, så prøver å punish en Wonder Ring, men den er iframe, ser vi. Og finner seg en F-smash og tar ledelsen. Veldig bra jobber nå av Skibbo. Mashet ut av downthrowen. Kommer seg tilbake til banen. Veldig bra spilt da. Ja. Fint rullet gjennom F-smashen. Oi. Du ser bonden går høyt, bra recovery, mikser litt sånn nettopp. Ja, han er bra på... Bra når han må dodge. Masse. Det er helt sant. Oi, Wonder Ring. Lander med en aggressiv Wonder Ring som tar stokket. Ja, som sagt. Du sa. Og utjevner det. Ja, du må se etter deg. Du må virkelig det, altså. Er så skummel å bli hittet av hvis du ikke er helt klar for det. Oi, men fin down smash. Ja, det er sånn du skal bruke down smash. Kommer liksom begge sidene. Ja. Det var... Men kommer seg tilbake. Kommer seg akkurat tilbake. Ok, nå er det ikke langt unna her for Skibbo for å ta fucking F smash. Ja, og det gjør det. Ta recovery til Wonder Wing med en F smash. Og første game går da til Skibbo. Ser ut som han har tenkt å gå videre til Winner Final, Losers Finals. Ja, men vi får se da om Bondin har noe han skulle sagt. Det er jo ikke over enda. Ja, stikker til karakterene. Det er kanskje hvis vi ser, jeg tror Skibbo er den eneste jeg har sett som har byttet karakterer. Så jeg tror nok han holder seg på Lucinaen til vi ser han trenger nesten etterpå. Hvis det kommer til å skje. Jeg har sett noen her, byttet karakterer, det vet jeg. Ja, stemmer. Ja, igjen ser vi da Final Destination. Litt overrasket. Jeg ville sagt at Lucinas liksom, mer favorittbane er Battlefield, men nå er det kanskje Bonden som valgte. Ja, det skal jo være taperen som får velge. Det stemmer det. Ok, dodge helt ut av den downsmashen hos. Wow, ok. Kommer vi tilbake. Ja, men jeg tror Skibbo har blitt litt for... Han vil ikke hoppe. Ja, han dobbelthopper. Jeg tror Skibbo har blitt litt... Han har ikke nok... Han er ikke forsiktig nok med Wonder Wing. Han er ikke vel klare å... Finner seg den F-smashen allikevel, ja. Jeg føler Bondin også veldig flink på å mixe opp da. Om han går høyt, om han går aggressivt, eller om han tar den Wonder Wingen til ledge. Det er jo mange ting du må... Det var en litt sånn... ambiguous, du kunne ikke helt se det, vil han gå til ledge, vil han gå aggressivt igjen. Ja. Han er flink på de Wonder Wingsene som du ikke helt er sikker på da, hvor de skal gå. Ja, det var litt trist granat. Jeg tror ikke Skibbo er helt på det rene med å plukke opp tilfeldige items. Nei, det...
det er som regel de som spiller karakterene med items som er de beste på det. Ja. Lucina, som du sagt, har ikke noen prosjektiler, har ikke noen item. Men ja, man har slik å fortelle en god delelse. Mm-hmm. Men da må man se, oi, oi, det var nesten et forsøk av Bondian. Mm-hmm. Mister han en av dem? Jeg tror ikke når du blir hittet i startup at du mister. Nei. Prøv seg. Wow. Ja, bommet litt på timingen. Mm-hmm. Skibbo kommer seg gjennom. Men, og en Wandering til. Ja, du ser Skibbo vil liksom ha disse Edgarsene, sant? Han vil gå ut, han vil punish dem med down air og back air. Wow, speaking of down air, han finner seg en fin down air til up smash kombo. Ja. Ja, det er en av de kjekkeste komboene vi gjør med alle sine. Helt sant. Og det var nesten. Og du ser han vil ha smash attack nå. En god smash attack, så vil det ta stokket. Ja. Mest sannsynlig. Men Bonden gjør en god jobb her med å dodge av dem. Mm. Får han litt mer rage, så kan han treffe ham igjen. Og du ser, dash attack, dash attack! Og akkurat som at Skibbo ville ha smash attack nå, så ville Bonden ta den sidebyen. Men jeg tror Skibbo var klar nå, og reagerte, hoppet over og punisha med dash attack. Mm-hmm. Og finner seg nå i en fin posisjon, leder 2-0. Ja, det er sånn, Bonden må jobbe hardt. For å ta dette tilbake. Definitivt, ja. De går rett tilbake. Ikke noe, ikke noe stress med hvilke baner eller hvilke karakterer. De vet hva de spiller, og det respekterer jeg. Ok, tilbake på Omega Pokémon Stadium. Nei, første gang på Omega Pokémon Stadium. Vi ser det samme som har skjedd i forrige rundene. Skibbo får en liten tidlig ledelse. Når han er på de gode komboprosentene til Lucina. Mm-hmm. Ja, som har sett, altså Skibbo er jo flink på disse grab-kombone. Mm-hmm. Han vet han skal få en down throw, og så inn i back air eller up air. Mm-hmm. Det er veldig bra spilt her. Bra space. Oi, prøver å kale ut denne høye opp igjen. Mm. En høy down air. Og det funker nesten, altså. Ja. Hva er det? Ja, der tok han endelig noe damage. Det var... Og på... Den hadde ikke vært fra granater, så hadde det vært en fantastisk F-smash. Ja, definitivt. Mm. Og Skibbo viser frem at han vil ha den stokken. Mm-hmm. Han har fått prosenten nå, så... Ja, han... Skal vi se, recovery. Ja, bare på fronten holder seg ute, blir ikke tatt av down airen. Mm. Men det blir tatt når han kommer tilbake til stage. Mm. Og mister hoppe. Mm-hmm. Den har jo flere hopp, så kommer tilbake. Mm. Ja, får en neutral air offstage, men kommer tilbake. Noen granater, Skibbo kaster de bare vekk. Oi, det var nesten da. Fikk til forsøket. Ja. Føler liksom Skibbo har fin kontroll her. Mm-hmm. Det holder center, spacer bra med aerialsene til Lucina. Akkurat når jeg sier det, så kommer Bonden tilbake med en opp-smash. Oi. Oi, wow. For en interaksjon. Jeg lurer på om den skulle ha truffet, men siden Bonden var i det angrepet, så bommer han. Men nei. Nei. Kommer ikke til ledge med den Wonder Wingen, og de er støkk under banen. Litt uheldig der, ja, egentlig. Dette er et highlight moment. Ja. Veldig fin mash der, ut av Skibbo, men Bonden finner landingen allikevel med en egen F-smash. Og han er ikke ute enda, sant? Nei, han har bare... Han ligger bare en stokk under. Vel, en hel stokk. Ja, og nå plutselig, wow, fine kombo her av Bonden. Ja. Finner 66% ut av det blå, omtrent. Ja, for han har hatt 80, så er det vel Wandering Kill. Ja, og nå ser vi dette. Men tingene, det må ikke være helt predictable heller. Du må finne den åpningen med den. Bruker litt granaten. Liker det, ja. Ser etter ham. Mm-hmm. Men det er ikke punished, så det er bra spilt. Ja. Og prøver seg. Au, men en veldig fin mash av Skibbo. Ja, han hopper alt for høyt ut av den. Kommer han tilbake. Ja. Og så vidt. Back throw, tar det nesten. Men sender Skibbo offstage. Prøver seg. Dash attack, vi tar det. Siste stokk, det er litt av et comeback igjen fra Bonden. Ja, revenge of dash attack. Nå kommer det
å begynne virkelig å spille. Ja. Og komboet inn wow. i granater som ble grabbet. Åh, veldig fin kombo her, men, men litt for ja. Grådig på den sidebyen. Og ja. Skibber tar punishen med spot dodge til F-smash. Og tar setet 3-0. Veldig bra spilt her. Ja. Veldig bra set, og du ser de gir en handshake. De respekterer hverandre begge to. Åh, den var litt close. Mm. Ja, det var tre veldig fine games, synes jeg. Uansett at det var 3-0, men det var alle var doable. Mm. Da er det Ton og Senna. Alright, da snakkes vi. Ja.